Der kom du vel av året, det første hit på 200 meter, men se når mest av disse i dette hitet er Ulla Bjørnå. Kom igjen, Magnar! Der kom det fint av året. Dette stål fra Ranheim, som er best i av de serier. Oppgitt. Og det ser ut som... Fride Støren, ja. Knepen foran Orion Gull. Kom igjen, Jonas!